Hei folkens, nå er vi til smøet, og nå skal vi lage en challenge som er ost med yoghurt på seg. Så cheese and yoghurt, tror jeg, ja. Og så, da er det bare å begynne. Denne osten er sånn gammel, rar ost, altså vi smakte og vi spydde bare osten. Og dette her er med yoghurt, denne her smaker enda verre. Ta opp osten og bytten denne. Og vi bare tok en bitteliten bit av osten i sted. Ja, vet du hva, den smakte bæsj. Ok, nå tar vi det. Klar, ferdig, gå. Ok. Ok, nå går vi. Ha det! Takk for at dere så på denne videoen, og vi ses nå, så gjør vi. Ha det!